Det hadde vært artig hvis man hadde leid en panter rundt gamle gress. Det hadde vært oppsiktsvekkende. Ja, ja. Vi skal jo måtte kle Alexander og sånn, er ikke han der lenger. Men, la det ikke med Mats Palpomo i gang, da du kledde deg ut som en blå ful. Jeg synes jeg husker det, og nå fikk jeg kramp på. For andre matchball-sending på rad. Hvor skal du få kramp? Hvor skal du få kramp? Ikke bra, altså. Har du trent? Jeg har trent. Jeg har ikke tøyt. Skal jeg prøve med å strekke ut sånn? Ja. Jeg tror, veldig, da. Jeg skal vi se nest. Godt innslag der. Det var en del ting som... Det er ganske bra, altså. La oss gå til Mohamed Keita. Hva hadde han med seg på kamp i går? Jeg kommer tilbake. Nei. Har ikke et løst kamera, en må jo unge her. Seriøst, du må bare. Fuck. Ja, det er bra. Det er bra, Freddy, takk skal du ha. Du offrer deg, du. Du, Håvard lutte på om du kunne ta han også mens du var under der.